Proteiner er byggesteinen i kroppen og et av de næringsstoffene som gir oss energi. Proteiner bygges av kjeder med aminosyrer. En aminosyre består av grunnstoffene karbon, hydrogen, oksygen og nitrogen. Alle aminosyrer inneholder en karboksylgruppe, en aminogruppe og en variabel sidekjede som skiller de ulike aminosyrene ifra hverandre. Proteiner dannes ved at aminosyrene bindes til hverandre med det man kaller en peptidbinding. Proteiner kan påvises kjemisk på flere ulike måter. En av metodene er det som kalles biurettreaksjon. I alkaliske løsninger vil det dannes kompleks med kobberioner i forbindelser med mer enn en peptidbinding. Dette kobberkomplekset har en dyp blå farge. Vann inneholder ingen proteiner og vil bli brukt som negativ kontroll i dette forsøket. Løsningen gjøres alkalisk ved å tilsette natriumhydroksid. Kobberioner tilsettes som kobbersulfat. Løsningen får en turkis farge, som betyr at løsningen ikke inneholder proteiner. Proteiner kalles også eggehvitestoff fordi egg nesten bare består av proteiner. Egg vil bli brukt som en positiv kontroll i dette forsøket. Eggeløsningen gjøres alkalisk for å tilsette natriumhydroksid, og det tilsettes kobberioner som kobbersulfatløsning. Løsningen får en blå farge, som betyr at løsningen inneholder proteiner. La oss undersøke om melk inneholder proteiner. Vi tar noen dråper med melk i et reagensrør. Gjør løsningen alkalisk. Og tilsetter kobberioner. Løsningen får en blå og fin farge, som forteller oss at melk inneholder proteiner. Fargereaksjonen forteller oss at egg og melk inneholder proteiner, mens det gjør ikke vann. I alkaliske løsninger som inneholder proteiner, dannes det et blått kobberkompleks. Løsning uten protein vil få en turkis farge.